I am sexy and I know it. Jo, det er jeg. Det bør du ta godt vare på innen den lille hjernen. Lille hjerne, så stor som du, Ari, når du sier at du er sexy? Jeg er sexy. Det var bare noe å ikke ta vare på innen halvåret. Er du din jævla kuk? Lykke til med det, ja. Wee!